My Hero, det var Foo Fighters her i Selskapssjuk, hvor vi har fått med oss Aurora. Hallais! Hallais! Du, hvor er du akkurat nå, Aurora? Nå sitter jeg i min leilighet. Jeg sitter i min seng og Oi. snakker med deg. Ja. Hvordan ser det ut rundt deg? Og jeg har en sånn himmelseng, så det henger masse sånne slør med hvitt, tynt stoff. Så jeg føler litt jeg er i himmelen. Det der hørtes veldig, veldig deilig ut. Og det må være fint å kunne liksom lande litt i senga si innimellom slagene, for det er jo mye som skjer i livet ditt for tida, Aurora. Aller først, gratulerer med en fantastisk plate, The Gods We Can Touch. Tusen takk. Det er åpenbart mange som allerede og veldig raskt har blitt utrolig glad i plata, for den gjør det jo voldsomt godt. For eksempel da i England, hvor den er inne i topp 10 på albumlista. Ja, veldig spennende. Ja. Det har ikke skjedd før. Nei. Men så vet jeg jo ikke helt hva det er. Eller, det er vanskelig å bli veldig glad av noe jeg ikke helt forstår. Eller, jeg vet ikke hva det betyr, på en måte, hva er topp. Men det er veldig gøy. Ja, altså det er jo i hvert fall et tegn på at mange er glad i musikken din. Ja, det er helt nydelig. Og så har du også gjort en opptreden hos Stephen Colbert på The Late Show denne uka. Ja. Men var det hjemmefra, eller? Ja, jeg hadde så lyst til ja, det var hjemmefra. Jeg hadde så lyst til å gjøre noe som føltes litt sånn eget, så jeg fant et helt hvitt rom der vi spilte det inn, så vi ser ut som en liten sånn 60-talls TV-opptreden som er veldig koselig. Stephen Colbert. Kolbjørn, som du kaller han. Og så så jeg også, altså det skjer ting i Tyskland. Jeg så et nydelig veggmaleri av det i Shoreditch i London. Det så veldig bra ut. Det må være gøy å være med å prege gatebildet der også. Ja, det er veldig rart, men også veldig gøy. Og det var veldig koselig. De var så søte, de som hadde malt det. 2 menn. Og de så så tøffe ut. Masse persinger. Han ene hadde sånn 8 persinger i fjeset. Kjempestilig. Og så var han sånn koselig, og bare, jeg har hørt på musikken. Han var så skjønn. Så de var så søte, og de som har laget det. Og det er koselig. At de har på en måte vært med meg. Ja, og så føler jeg ofte noen ganger at de som man tror skal være litt skumle, ofte viser seg å være de aller, aller hyggeligste. Ja, det er alltid sånn nesten. Det er derfor jeg er så glad i heavy metal-miljøet. Jeg elsker jo heavy metal-musikk. Og det er alltid så snille folk. Heavy metal-fans er de beste. Men så er det jo sånn, altså jeg vet jo at du ikke nødvendigvis du er så opptatt av det her med strømmetall og listeplassering og sånn. Hva er liksom de viktigste tilbakemeldingene som du har fått etter at plata kom? Altså, jeg synes det er fint når noen sin mening har et sånt nydelig grunnlag. Om de er virkelig dypt inn i noe, inn i min kunst. Jeg dypt skikkelig inn i følelsen de følte når de hørte på noe, og hvorfor det var sånn, og hva det kan bety, og hva låtene minner de om, og hva de... Altså, alle sånne intellektuelle og emosjonelle og symbolske og dype granskinger av verket blir veldig sånn. Det synes jeg er veldig fint. Og da blir jeg veldig sånn, det er veldig fint at du har tatt deg tid til det. Det synes jeg er en skikkelig vakker og en fin ting. Men jeg føler jo også at du har mange sånne superdedikerte fans, som når du slipper noe nytt, så slipper de alt de har for å gå inn i det universet sammen med deg. Ja, de gjør det. Jeg tror vi alle føler oss veldig hjemme der. Nei, jeg vet ikke. Alt det der er jo også veldig absurd. Jeg glemmer å tenke på hvor rart det er. For det er jo en veldig rar ting at det var sånn dette livet ble. Men det er veldig vakkert. Det minner meg veldig på den nydeligste måten noensinne at jeg finnes her sammen med folk. Og det er jo en ting som verden sliter litt med å huske, føler jeg. At vi eksisterer sammen med andre. Men det minner de meg veldig naturlig på, konstant hver dag, og hverandre på, så det er veldig fint. Jeg føler veldig fellesskap.
Du, Aurora, vi har jo mye vi skal snakke om, men jeg tenkte vi må jo starte med å høre på en låt fra denne plata. Du skal få velge fritt. Ja. Hva tenker du ville vært bra å høre nå? Nei, da har jeg lyst til å vise Norges folk en sang som jeg føler representerer veldig sjelen i denne platen, og symbolismen i det rare forholdet, og fine forholdet, og av og til stygge forholdet mellom oss og det guddommelige, da, på en måte. Den heter You Keep Me Crawling, og det er en mektig liten sak. You Keep Me Crawling var det plukket ut til deg av Aurora selv, hentet fra den nye plata hennes, The Gods We Can Touch. Du kalte den for en mektig liten sak, Aurora. Jeg føler at det er også en sånn grei beskrivelse, ikke bare låta, men av deg. Det er kjempefint. En mektig liten sak, en mektig liten røver. Ja, det er sant. Jeg er en mektig liten røver. Det har du helt rett i. Rett og slett. Men du, altså nå er det jo mye som skjer fremover. Vi hadde fantastiske Metteson innom Selskapssjuk og spilte live tidligere i uka, og han synes jo det er ekstremt stas at du skal ha han med til Storbritannia og Irland om ikke alt for lenge. Ja, det blir helt nydelig. Ja. Jeg unner veldig mine fans å høre han. Jeg tror han kommer til å gjøre mye godt for mange av de, og med sin egen selvfølelse, og jeg tror han virkelig kommer til å gjøre skikkelig gode ting, og det er alltid det jeg ønsker for alle som kommer på konsertene, så jeg er kjempeglad for det. Det blir helt nydelig det. Han er jo helt nydelig. Ja, han er det, og det var litt sånn som vi snakket om også, at jeg føler at for det første, dere to er en veldig bra match, som jo er en fin ting når man skal reise rundt sammen, men jeg føler også at han er en bra match for dine fans. Ja, det er det jeg tror jeg også. Jeg tror de kommer til å elske han. Snart er det våre fans. Ikke sant? Jeg tror virkelig de kommer til å elske han, og jeg gleder meg til jeg tror vi kommer til å ha det veldig gøy på turné. Ja. Det kommer til å bli et eventyr. Hva er det du gleder deg mest til da? Jeg liker veldig godt å sove i buss, selv om jeg tenker av og til på at bussen kan jo krasje når som helst, men da får jeg det forhåpentligvis ikke med meg. Nei. Men jeg liker veldig godt å sove i buss, fordi du blir vugget inn i søvn som et lite barn. Og så liker jeg veldig godt at jeg kan sove til 2:00 på dagen, fordi man legger seg veldig sent, siden man begynner på jobb av og til 11:00 på kvelden. Ja. Så er man ferdig 1, og så må man lande litt, og så er man kanskje i seng sånn 3-4 på natt på kvelden. Og derfor, altså jeg elsker den døgnrytmen, fordi jeg synes det er vanskelig å sove tidlig. Ja. Og så synes jeg det er vanskelig å våkne tidlig, så det liker jeg veldig godt, for da passer livet mitt veldig godt inn i min egen syklus. Ja. Og det gleder jeg meg til. Og selvsagt selvfølgelig å opptre, men veldig det sovemønstret jeg gleder meg veldig til. Først er det sovemønstret, dernest å opptre. Ja, selvsagt. Men er det sånn at du da føler et press fra omverdenen om å føye det etter andre folk sin døgnrytme når du ikke er ute på turné? Altså, det er en veldig rar ting. Samfunnet presser jo oss veldig inn i den andre døgnrytmen, som ikke kler oss alle. Og jeg skjønner ikke hvordan. Jeg har veldig stor sånn beundring for de som får det til, spesielt de som synes at det er en vanskelig ting og likevel gjør det hver dag. Det er jo helt fantastisk. Ja. Men jeg tenker mye på det, og jeg må ofte tidlig opp sånn ellers på grunn av jobb og flying eller møter og sånne ting. Altså, jeg bare føler at hvis jeg våkner tidlig, så våkner jeg på en måte litt sånn trist, akkurat som at kroppen min synes jeg er litt sånn vemodig og sørgelig at han må opp og stå, fordi å drømme er så mykt, sant? Og sengen er så myk. Ja, hva for noe med sånn himmelseng? Ja, og himmelseng, og så har jeg masse sånne snorer med masse små fugler, som jeg har laget av papir, som driver og snur seg i. Det har sånn viftesystem, så de driver og danser og liksom veier som om de lever. Det er skikkelig magisk her inne. Jeg hoppet rett fra flyet og landet i sengen min i luften. Ikke sant. Du må ta med deg litt sånn snorer og sånn til å dandere rundt, sånn at det blir ekstra deilig å sove også når du er ute og reiser. For en søt tanke. Ja, det skal jeg gjøre. Det er så koselig. Jeg har ofte med min egen pute, med sånn fin putetrekk. Og så liker jeg med
et sånn koselig bilde av skogen min hjemme og familien. Og så liker jeg å ta med litt lys. Jeg skal ta med noen sånne fugler, det tror jeg Drømme-Aurora hadde likt. Busse-Aurora. Ja. Og det blir jo en del reising på det fremover, for hvis alt går som planlagt, så blir det jo også ganske langt opphold i USA utpå våren der. Ja, det blir mye reising nå. Ja. Og planen er å gå innom i denne kampanjen innom alle kontinentene vi har på jord. Ja. Så det blir veldig spennende å se. Men jeg tror det kommer til å gå fint. Fordi at vi finner jo balansen uansett. Og hvis plutselig man blir så sliten at kroppen ikke får det til, så er det jo bare det som blir til også. Og så må man men jeg hater jo å avlyse. Jeg har avlyst veldig lite shows i mitt liv. Så jeg håper vi har funnet en god balanse som gjør at det går an å leve samtidig. Men det tror jeg vi har. For det blir jo en ganske voldsom omstilling for kroppen etter en lang periode med ikke så veldig mye turnering og spilling, og plutselig skulle liksom dra ut og være på veien i månedsvis. Ja, det er veldig omstilling. Men så tenkte jeg på sånn, fordi min søster ble akkurat mor for en liten gutt. Og tenk den omstillingen. Han bare var inne i magen, og så plutselig var hele verden her. Og så gråter han jo mye, sånn som barn gjør, fordi å bli vant til å leve er en veldig tøff ting. Men jeg føler det, hvis han klarte det, så klarer jo jeg dette. Ja, og hvis hun klarte det, så klarer du også dette. Ja, hvis hun klarte det. Ikke minst, og alle mødre der ute. Da skal jeg klare dette. Du, vi trenger en låt til vi får plata Aurora. Du snakket jo litt om at du kunne by på en liten sånn pustepause. Ja, det er et fint punkt når i vår samtale å gå inn i litt sånn tiden skal få stå litt stille type sang. Som passer veldig. Altså, denne sangen her handler om det og det er så viktig at vi ber om hjelp før det er for sent. Og at vi, eller egentlig om frykten, at jeg er redd for å ikke, at folk skal be om hjelp for sent. Eller at verden skal be om hjelp for sent. Og hvor viktig det er å si ifra om alt som foregår inni hjertene våre. Fordi verden er mer klar for å høre etter enn det vi kanskje tror. Exhale, inhale var det av Aurora, som vi har med oss direkte fra sin egen seng akkurat nå. Og som du nevnte, altså du har jo blitt tante. Hvordan har det vært for deg? Det har vært veldig fint. Det har vært det er jo enormt mye kjærlighet man kjenner på til dette mennesket. Og jeg blir helt sånn overrasket over, eller blir helt slått i bakken egentlig, over hvor nydelige vi mennesker er, at vi blir født så sårbare og åpne og godtroende, og at vi trenger kjærlighet så hardt for å bare å overleve i seg selv. Det er jo ekstremt poetisk på en måte. Vår eksistens begynner jo veldig poetisk, at vi blir født gråtende, og så dør vi stille. Jeg blir veldig sånn eksistensiell og nydelig av dette barnet, av at han nå finnes. Ja, det skjønner jeg. Hva slags tante vil du si at du er? Jeg tror jeg kommer til å bli sånn gøy, rar tante, som kommer i hvert fall til å gjøre at han blir vant til at det finnes masse rare forskjellige mennesker der ute. Ja, det er veldig bra. Jeg føler at han har et godt utgangspunkt der. Veldig, veldig bra. Du, hva er liksom din plan for den nærmeste tida før du legger ut på turné? Jeg skal være flink å lage god mat selv. Fordi plutselig bare går dagene, sant? Og så har jeg tenkt sånn, altså lyst til å utnytte nåtiden så godt jeg kan, så jeg skal tenne masse lys når jeg er hjemme, passe på at jeg gjør stas på meg selv, drikke vann om morgenen av fine champagneglass, og så skal jeg lage meg god frokost, og så se gode filmer, og smile til mennesker, og drikke god te, og gjøre masse sånne ting som gjør at nuet blir veldig koselig på en måte. Ta kontroll over veldig mange små ting. Og det er så gøy å lage mat hjemme, siden jeg må jo bare spise på restauranter når jeg er på turné. Og så er jeg veldig kresen på sånn, jeg liker ikke når de blander maten for mye. For de putter alltid sausen opp på ting, og jeg liker når alt er skillet fra hverandre. Så jeg skal nyte å ha sånn ryddig mat. Ryddig tallerkener, uten overlapping.
Ja, uten overlapping, der alt har sin egen plass på fatet. Ikke sant? Ja, Fantastisk. Er du god til å lage mat, Aurora? Jeg er veldig god til å lage mat, jeg liker. Ja. Men jeg tror jeg lager litt utradisjonell. Jeg liker veldig sånn usammenhengende. Sånn som i dag tidlig til frokost så stekte jeg en hel brokkoli med smør og hvitløk. Ja. Og soyasaus oppå. Og så kokte jeg ett egg. Og så spiste jeg noen kapers. Og så ett knekkebrød med makrell og tomat. Og så appelsinjuice i sånn fint champagneglass. Så det var en veldig sånn middagsfrokost. Men det var helt fantastisk. Ja. Og så hadde jeg litt sånn ost, for jeg var akkurat i Paris, og så fant jeg et lite marked der de solgte sånne gode franske oster som jeg koser meg masse med. Så det blir veldig sånn alt mulig mat, som jeg tror noen ikke ville likt, fordi at det er veldig sånn frokost til middag og middag til frokost type stemning, men jeg synes det er helt nydelig. Ja, og det her er jo, altså, jeg tipper du kanskje spiser middag litt senere enn mange av oss da, hvis du får lov til å ha den døgnrytmen som passer deg aller best, men hva har du da planlagt for middag? Ja, jeg pleier å spise. Jeg liker å ha så mange måltider jeg kan for dagen, så jeg spiser frokost veldig lenge. Jeg spiser frokost sånn klokken 1 til 3 på en måte, ja. Så i 2 timer. Ja. Og så pleier jeg å spise noe lite sånn klokken 6, og så noe lite klokken 9, og så spiser jeg kanskje på en måte, det jeg ser på som middagen min klokken 10, Ja. 11 på kvelden. Ja. Og det er veldig sen middag. Ja. Og i kveld så tror jeg skal steke en til brokkoli. Selv om jeg kommer sikkert til å bli helt grønn. Men jeg er så glad i brokkoli. Og så har jeg tenkt å kanskje lage noen pannekaker. Ja. Og så ha eggerøre med ost inni der. Og så kanskje brokkolibitene også. Og så har jeg tenkt å drikke et glass vin, som ikke sikkert kommer til å passe sammen med det jeg spiser. Og så kanskje en baguette og litt ost. Med fransk ost. Vet du hva, Ja. det her høres helt, for en buffet. Ja, jeg er veldig glad i, Ja. buffet. Ja. Det er det jeg alltid lager. Jeg spiser buffet hver dag til hvert måltid. Ja, du lager din egen. Ja. Rett og slett. Buffet. Ja, enmannsbuffet. Du, vet du hva? Kos deg med alt dette her. Nyt det der og lage litt sånne magiske øyeblikk i hverdagen. Og så ønsker vi deg god tur rundt omkring når du etter hvert kan ut og reise. Ja, takk. Verden er jo veldig vakker, så jeg skal prøve å bare få med meg det også, når den tid kommer.